Dessverre da, så utvikler det seg det til at jeg utvikler en form for en spiseforstyrrelse. Det er tungt, og det er kjipt, og jeg har sett på nært hold hos andre jeg kjenner som har gått gjennom det her. I fotball sånn blir det litt uviktig når det skjer sånne ting med andre mennesker. Leander Røy, en av dem up and coming i Sarpsborg 08. Hvordan går det med deg? Nei, det går veldig bra med deg da. Nei, går det bra. Nå skal vi snakke og la folket der. Vi blir litt bedre kjent med deg. Hvem er Leander Røy? Leander Røy er en 19 år gammel gutt som kommer fra en liten bygd i Sogn og Fjordane, gamle Sogn og Fjordane, som heter Årdal. Så er en forhåpentligvis blid og trivelig gutt å være rundt, og en som er glad i å være sosial og ha ting som skjer rundt seg. Som sagt, en keeper som kom til, du kom til Sarpsborg i veldig ung alder. Hva fikk deg til byen? Altså, jeg hadde trent hardt og lenge, og jeg hadde satsa egentlig mot en karriere innenfor idretten i en stund. Og så var jeg så heldig at jeg ble tatt ut på skyggelandslaget i 2018 og igjen i 2019. Og så var Lars Brudalen, som keepertrener fortsatt i utviklingsavdelingen, han var keepertrener på skyggelandslaget som jeg var på. Og så syntes han at jeg gjorde det såpass bra at han tilbød meg et prøvespill i vinterferien 2019, selvsagt. Så gjorde tingene mine såpass bra at han og daværende juniortrener Erik Holtan bestemte seg for å hente meg til klubben. Så har du tatt gode steg på veien. Nå er du en del av et veldig ungt keeper, i hvert fall her nede i Spania. Fikk eliteseriedebuten i fjor. Du er på en stige her nå? Ja, altså, så klart. Altså, vegen til eliteseriedebuten har gått fortere enn forventet. Men sånn er det litt i denne bransjen. Ting skjer veldig, veldig fort. En sekund så er jeg trekeeper, og så i den andre sekund så startet jeg bortimot Bodø-Glimt på Aspmyra. Så ting skjer fort i fotballen, så det har gått over all forventning i den lille fotballkarrieren jeg har hatt enda. Det har jo en sammenheng med fotballen vi skal snakke om nå også, så vil jeg at folk som hører deg hjemme, de vet at vi har snakket nøye gjennom det her, for vi som har sett deg og kjenner deg godt, Leander, gjennom tida di i klubben, vi vet at du har vært gjennom en veldig, veldig vanskelig periode. Kan ikke du fortelle oss litt, Leander? Altså, det begynte jo med at jeg følte en liten stagnering i utviklingen, og så følte jeg da at jeg måtte finne på noe ekstremt lurt for å prøve å ta det neste steget. Så da begynte du å gå på mikrodetaljer og i kosthold, og så dessverre da, så utviklet det seg det til at jeg utviklet en form for en spiseforstyrrelse. Hvor lenge var det der sånn, og hvordan var det å være deg i den perioden der? Jeg har jo drevet murra en ganske lenge stund. Det skjedde ikke over natt i akkurat. Det er jo følelser og inntrykk som bygger videre på seg. Det blir litt sånn, blir som en murvegg som blir bygd opp og opp og opp. Det bygges oppover. Så dette ble vel et snaut år i en periode her, så ble det vel progressivt verre og verre. Så det var ikke akkurat fett å være Leander Røy da, men jeg hadde heldigvis en fantastisk kjæreste rundt meg som catchet det her ganske fort, før til og med jeg catchet det. Som da sendte melding videre til folk i klubben, Lars Brudalen, som tok det da videre til fysisk team, og så ble det da henvist til idrettens helsesenter, og så ble jeg da henvist derifra til en institusjon i Oslo som heter Villa Sult, som jeg hadde samtaler og konsultasjon med gjennom en veldig dyktig psykolog, og hadde kostholdsveiledning med Ingvild Måkestad Bovim. Så det var takket være de rundt meg som fikk meg ut av det her. Og Louise og Erik Holtan, som var keepertrener da, var gode samtalepartner å ha. Så det er så klart de har hjulpet meg på veien tilbake der jeg er nå. I dagens samfunn så er det jo veldig mange flere enn vi kanskje oppfatter og tror jeg i hvert fall, da, som sliter med nettopp spiseforstyrrelser. Det å sitte her nå og snakke om det, for du har lagt deg bak deg, Leander. Er det litt ordentlig det også? Ja, det er fint å bli ferdig med
en sånn type utfordring, hvis du kan si det. Det er noe, det er ingenting som er unna noen, som, fordi det er tungt og det er kjipt, og jeg har sett på nært hold hos andre jeg kjenner som har gått gjennom det her. Ting blir litt uviktig, fotball og sånn blir litt uviktig når det skjer sånne ting med andre mennesker. Det er litt det er kjipt, og, men som sagt, jeg tror det er flere som sliter med det her i dagens samfunn enn det er i, som er klar over. Noe så det temaet med psykisk helse, det er veldig, har fått veldig fortjent medieoppslutning, eller fått dekning. Så det synes jeg er bare bra at folk setter enda mer fokus på mental helse. Du har en keeperkollega av meg som jeg har spilt opp igjennom med, som heter Håvard Hetle, som også fikk en spiseforstyrrelse innenfor toppfotballen. Men så er det jo det med at i toppidrett så må du være påpasselig, du må passe på detaljer, du må være fit, du må være i god form. Så det er en knivsegg der som er vanskelig å balansere, for det kan fort bykke den ene eller den andre veien. Nå sitter du her, nå er du pumpa og er i ekstremt god form. Du er utrolig ærlig, Leander. Hvor mye trener du? Nei, det er vanskelig å si. Jeg prøver å trene mest mulig, men ikke la det kvantitet gå over, kvaliteten. Så jeg trener vel, det blir fort en 10, 11, 12 øktig i veka kanskje. Men som sagt, kvalitet over kvantitet, så jeg får veldig god oppfølging hos Carlos og Joao og Abel. Og så har Carlos styr på det med ernæring, sånn at vi får i oss nok og greier å trene såpass mye som vi gjør, fordi det er et hardt kjør. Hva er målet ditt fotballmessig over en litt lengre tidshorisont her? Jeg har lyst til å kose meg med fotballen. Jeg har lyst til å nå så langt som mulig og få fine opplevelser, både på og utenfor banen, og ha et liv innenfor fotballen. Å kunne se tilbake etter endt karriere og si at jeg har gjort det jeg kunne, og det var det jeg greide å oppnå. Men du kommer jo fra en ordentlig keeperfamilie, nei, fotballfamilie, fotballfamilie blir riktig å si. Du har, ja, fortell oss om familien Øy. Nei, det er jo med en familie på fire. Det er pappa Ivan, som har spilt i Eliteserien for Sogndal og spilt en årrekke for lokale laget IL Jotun og Årdal FK og Jotun Årdalstangen fotballklubb. Det har vært et sammensurium med klubber i den bygden. Så har du jo broren min, Edin Øy, som har også spilt i Eliteserien for Sogndal, og han har spilt i Ullskisa og han har spilt i Jungskile. Akkurat nå er han i Eidsvollturen og bor i Oslo. Og så har du meg, Leander Øy. Jeg tror alle heier på deg, Leander, i veien videre, så jeg håper at du virkelig lykkes. Vi kan vel takke for praten, og så konkludere med at det virker, i hvert fall som uttalt for oss som kjenner deg, at du nå er på et bra sted i livet. Det skal jeg love deg at det er jeg.